Edith. Hva heter det? Veronica. Ja, riktig. Det var veldig fint. Ja, men godt jobba. Bare klapp meg litt ut. Bare litt nærmere. Super der. Bra, Martine. Det var sånn grønt løs. Sånn, ja, riktig. Bra, Martine. Kjempe. Å, det er den, ja. Det er begge to. Herregud, banketten. Det står 2 spiste vatten. Ja. Er det en seriespissen og det er 2 seriespissen, eller er det? Det er en. Ja. Så blir det kanskje fort. Eller smør. Eller så er det fort. Hva? Ja, nå er det sånn der intensiv hopping her, for det er helt Du ser jo at man ser jo at hestene ser godt på en måte, men det er jo klart at det er jo det at de ikke ser første godt. Nå er han god, Martine. Super! Klapp han masse!